sorry, Jostein. Det var kommentarer fra Dekka som jeg hadde lyst til at vi skulle gå litt igjennom. Jeg har ikke fått noen kommentarer fra Dekka. Folk vil bare ha musikk. Det er smart i forhold til å bygge en artistkarriere at det kommer mye musikk ut. Men det virkelig fungerer ikke. Ok. Da det Gentle Earthquakes. Da så det, as a mix again, I think this is all too mid, low, mid. Nei. Det akkurat den skal være. Hva det med Could engelsk? Be brighter and tighter throughout. Nei. Den ferdig. Den skal ikke ha mindre low, mid. Alt det så. Altså, nei. Men hva sier du, Magnus? Jo, du ser måten de henger i lag, sant? Ja, de Fra to henger. Fra den til den til den til så den. Så de kanskje så mye brighter. Ja, men litt det sånn, fint. Ja, men det er en sånn deilig. Drit i dette, men det er nesten sånn måte. De vil ha. Du vet jo hva de vil ha. She is all yours.